Hei, Desiree her fra Desirees lappeteknikk. Velkommen til episode 4 i Rydding på syrommet. Bli med i Facebook-gruppa Rydding på syrommet med Desiree. Der er vi forhåpentligvis etter hvert en fin gjeng som rydder og inspirerer hverandre. I episode 4 skal jeg snakke om mønster, bøker og vatt. Jeg har det sånn at jeg har bestemt meg for at jeg skal ikke ha mer bøker og mønster enn det som er plastet oppe i denne korga. Og når jeg skal gå gjennom hva jeg skal ta vare på, da kan jeg veldig enkelt se. For eksempel denne boka. Kjem jeg til å sy mer av det som er i denne boka? Og hvis svaret er ja, så tar jeg vare på den. Jeg bruker samme metode kan jeg bruke på dette som på stoffene. Dette kjenner jeg etter om jeg har en god følelse. Kanskje ser jeg at, nei, denne her, nei. Nei, den vet jeg, den kommer jeg ikke til å sy av. Nei. Jeg er litt usikker på hvordan jeg har fått den. Husker ikke engang at jeg har kjøpt den. Kanskje jeg har fått den i gave. Og da legger jeg den til side, for den skal jeg da gi vekk til bruktbutikken. Når jeg da har gått gjennom alt sammen. Hvis du har en bokhylle med bøker, for eksempel, og du har tre hyller med bøker, kanskje bestemmer du deg for at du har lyst til å ha bare to hyller med bøker. Og da vet du at en av tre bøker må du gi slipp på. Kjenn etter, gir den deg glede, har du brukt den masse, får du en dårlig følelse. Kanskje har du noen bøker som du vet at du bare ser i, men du kommer ikke til å sy med dem. Og, ja. Så det er den metoden å bruke da på mønster og bøker, at du rett og slett kjenner etter. Er dette mønstret for meg, eller er det ikke? Og jeg minner igjen om at du kan selge det. Du kan gi det vekk til noen du kjenner, og du kan donere det til bruktbutikken. Prøv ikke å kaste det, for det beste er at tingene får sirkulere sånn at de har en verdi videre hos neste person som får det. En kategori til nå i episode 4, det er vatt, og da skal jeg vise deg her. Her har jeg en skuffe. Og jeg har bestemt meg for at den skuffa, så lenge det er vatt oppi her, så skal jeg ikke kjøpe ny vatt. Vatt, det skjøter jeg sammen, og her vet jeg at her har jeg vatt nok til 2-3 krabbeteppe. Fordelen med å vite hva du har, det er jo at du ikke trenger å kjøpe noe som du allerede har. Og hvis du har vatt spredt ut ved alle plasser på syrommet, og du står der i butikken, eller du sitter og skal handle på nettet, så hvordan varer jeg? Har jeg vatt? Har jeg ikke vatt? Nei, for sikkerhets skyld, så kjøper jeg vatt. Og hvor ofte har ikke du opplevd at du har kjøpt vatt, og så begynner du å styre på syrommet, og så kommer du over en hel pakke. Og så kunne du spart deg de pengene, og heller brukt pengene på noe annet. Jeg har i denne skuffa også har jeg bakstykket. Bakstykket, det er jo gjerne litt større biter med stoff, og jeg gjør så godt jeg kan at, nei, nå skal jeg være flink, jeg skal bruke de bakstykkene jeg har. Og bakstykket, det kan også være sånn at jeg vet at denne skuffen er full, så uansett om jeg kommer over noe som det er greit, nå har jeg butikk selv, men hvis du kommer over noe som er på salg, som er billig, så du kan bruke på bakstykket, så trenger ikke du kjøpe bakstykket hvis du har denne skuffen full i bakstykkestoff, sant? Da kan du bruke de pengene igjen på noe annet. Og nå er vi litt inne på det at med å ha god orden på syrommet ditt, så vil du kunne bruke pengene på rett plass, i stedet for at du bruker det på ting som du allerede har. Så det var, og det samme gjelder faktisk både mønster og bøker også. Jeg opplever stadig folk, kunder, skjønne damer, som kjøper et mønster på nytt, fordi at de finner ikke det mønsteret de vet de har. De vet de har brukt det mange ganger, men de finner ikke. Og da er det en kjempestor fordel at du har alle de tingene på en plass, på en fast plass, og at du bestemmer deg for at, ja, du skal ha en slags metode da. Kjøper du en ny bok, da skal du gi en bok til bruktbutikken. Ferdig med det. Så da håper jeg at denne her episode 4 kan inspirere deg til å få god kontroll på mønster, bøker og vatt og kanskje bakstykket. I dag er det onsdag. Forrige episode ble lagt ut på en søndag. Neste episode kommer på fredag. Og fredag, nå var dette episode 4, så da blir episode 5 på lørdag, 5 på fredag, 6 på lørdag og siste episode på søndag. Så det betyr at søndag kveld, da har du kanskje et flettende syrom.